Ina Kristin. Hva gjør du her helt som egentlig? Spring som en tulling. Jaha, det artig det? Djevelsk. Jaså. Så hva synes du om opplegget som Lavangen Paintball har ordnet til her? Ekstremt bra. Det synes jeg var meget bra. De burde hatt enda flere klubber i Troms. Ja. Så du som jente og det her, hvordan har, falsk har du funnet på å spille det her? Han Trygve spurte om jeg hadde lyst til å prøve det, så kom vi nå og prøvde en dag, så ble jeg bitt av basilen og brukte 6000 kroner på utstyr. Ja, det er sånn det skal være. Har du noen oppfordring til andre folk? Ja, jeg har jo prøvd å få med venninner, og både gutter og jenter med på det her, så det er noen annen som har prøvd, jeg har fått med en Joakim, i hvert fall. Ja. Kjem det flere etter hvert, forhåpentligvis. Nå, jenter, hva dere synes om Lavangen Paintball? Synes det er artig. Hva vil du anbefale folk å gjøre? Være med og spille. Ja, det er bra. Men du, kule HK-dommer. Ja. Har du noe å si? Nei, egentlig ikke. Det er jo jævla artig. Jaha. Hvorfor er det artig? Fordi at du får adrenalin, og det er artig å ta ut det. Nei. Nei, det er det ikke. Det er bare artig. Ja, det er bra. For at alle er med. Hva? Ninja-opptak? Ja. Nei, men som dere ser her på halen her, så er nå alle å plukke ball. Så har vi noe som er mer ivrig å plukke ball enn andre, og det er jo kjempebra. Og de her bunkrene her, som dere ser, det har jo Lavangen lånt av Midtroms Paintballklubb. Så det er jo et godt samarbeid mellom klubbene. Vi har jo flere spillere fra Midtrom som tar seg turen og spiller her og lager bare sør. Som dere ser, vi tar godt vare på hallen. Vasker dem med mopp og ordner til alt. Og ballen blir vi tatt godt vare på. Nå, Pyr Thomas. Well done. Ellers så kan vi jo ta en tur her på pit-området. Så er det som tilskuer opplegg der og folk der og... Her har vi en kar. Hva du syns? Ja. En artig bukke ball. Ja. Fungerer. Ja, du er flink. Og her har vi nå en av lederne i klubben. Kan du være stelt i stand her? Kan du være stelt i stand? Ja. Spelling. Jaha, du er fornøyd med det? Ja, mye fort. Er det noe du vil si til folk som ute i det store verden som skal se på det her? Det er bare å komme. Det er veldig artig. Ja, det er det jo. Kom og prøv, så blir dere bedre på stillen. Ja. Nei, men som dere ser, det er luft massevis her. Bruker dykkertanker. Men dere har vel en kompressor utenfor? Ja. Så luft kan man ikke fri på. Og ball i massevis, jeg tror det er en snakk om en, jeg vet ikke hva, 25.000 kanskje. 30.000 ball, noe sånt. Ja. Så, pit-området her, folk slenger jo ifra seg utstyret. Det er noen minipods. Så er det noen som skal filme litt, da. Markørskruing. Hva har du vært kjøpt det der? Engel. Engel også. Ja, det er fint. Det blir fint. Ja da. Det er jo en idrettshall det her, så det er jo masse hus av fotball og opplegg her og der. Og. Her har vi en ivrig fan. Skal du spille? Ja. Hvorfor da? Jeg liker å spille paintball. Ja, det er bra. Her har vi sånn garderobeopplegg og det er som pause-matrom. Det er min ny markør. Jeg har slengt den før med alt som er. Sitteplass og kaffe du får her. Pølser i kok og oppvaskestangen og der.
på masse skymt og vannskap. Så har vi, skjønner vi fra Midtroms, vi noe ganske bortkjent av oss. Vi har nå tatt i bruk et eget garderob. Der da. Nå er det noe ballblokker i gang her.